Hallo folkens, og velkommen tilbake til en helt ny video. Og i dag så er en ganske ulik en, fordi vi skal prøve oss ut på det norske landslaget. Og nei, ikke det norske landslaget. Vi skal prøve oss på U21-landslaget. Altså, det er norsk det også, men det er ikke liksom hovedlandslaget, det er liksom gutta under. Men i senere tid så har de prestert bedre enn det faktiske landslaget vårt. Av den grunnen har jeg lyst til å sette sammen alle og putte det inn i et lag på Ultimate Team. De er for å se om de kan prestere. Det er ikke så veldig mange hate rate, det er ingen guldspillere, så det er jo ikke fullt så positivt. Ellers så vil jeg høre hva dere tenker om nye norske videoer inspirerte ting, holdt jeg på å si. Vi har laget en på Ole Gunnar Solskjær, nå en på U21. Kanskje jeg skal lage noe rundt selve landslaget, hvem vet. Det er bare å legge inn forslag i kommentarfeltet. Ellers så er det bare å slenge like, så kommer det en ny episode av Mission Martin til helga. Og ja, la oss prøve oss fram med dette nye norske landslaget. Som dere ser her har vi startoppstillingen klar. Dette er da inspirert av det nylige landslagsuttaket til U21, altså mot Serbia og de kampene der. Benken er også fullt av spillere som faktisk var tatt ut til kampen. Vi har Kristoffer Haraldseid fra da Haugesund. Han startet faktisk kampen, men i og med at han har et relativt svagt kort, så velger jeg å ha han på benken. Videre har vi Mathias Dyngedal. Har masse potensial. Han er meget ung, så jeg tenker at han har en lys fremtid foran seg. Vi har videre Morten Thorsby. Er da i nederlandsk fotball, en av de eneste på det laget her som er da i Nederland. Og så videre har vi også Gaiasa Said. Han tok jeg faktisk en selfie med etter kampen, for det er jeg og Sondre, vi var jo på kampen. Vi så på hele greia, vi gikk bort i bilen. Og det er en sånn spillertunnel som går via det parkeringshuset, tror jeg. Og der kom Said ut, så tenkte jeg bare snapper med meg en selfie fra han. For det, altså, han karen her, han har mye potensial. Han tror jeg fort kan stikke til utlandet. Og altså, det skader jo ikke å ha en selfie av en utlandsproff. Så Mats Møller Dæhlie, han spilte veldig bra. Han har vært liksom ryktet til å være et av de største norske talentene da. Nå er det jo åpenbart Martin Ødegaard og Martin Samuelsen og sånt. Men altså, Mats Møller Dæhlie, han var liksom the original, the one and only. Han har dabbet av litt, men han begynner å finne formen litt igjen i Freiburg nå, og forhåpentligvis kan han hitte jackpoten og faktisk få en god karriere da. Petter Strand er neste spilleren. For å være helt dønn ærlig, så har jeg ikke hørt så veldig mye om den. Jeg vet ikke hvor mye spilletid han har fått for Molde i denne sesongen her, men altså, for all del kan være en kjempegod spiller for alt jeg vet. Til slutt har vi også den siste nederlandske proffen, og det er Alexander Sørloth. Han kom da inn på senere i kampen mot Serbia, den vi vant altså på Marienlyst. Og han her hadde en veldig god sesong for Bodø-Glimt før han stakk til Groningen. Fikk en skade, tror jeg, etter at han hadde gjort et par veldig gode kamper på Groningen. Og deretter har det gått litt slakkere. Men nok en gang, stort potensial på denne karen også, for å håpe at han får sitt store gjennombrudd snart. Reserven er jo null stress, det er liksom bare ikke norske i det hele tatt, for å si det sånn. Rafik Sekhnini er her også. Liksom, hvis jeg går bort hit, så tror jeg dere ser den litt der. Der har vi Rafik, vet du. Han har ikke spilt noen U21-landskamper, men altså, tro meg, han kommer til å spille noen. Så starter vi da på startoppstillingen. Vi har da først Sondre Rossbakko. Altså, han er en klassekeeper, men altså, han klarer ikke stoppe skudd fra undertegnende. Jeg kommer aldri til å gå lei den scoringen, bare sånn for å si ifra. Men ja, fremtidig A-lagskeeper, det ser jeg godt for meg. Altså, jeg tror han danker ut de aller fleste. Så Sondre Rossbakk, fremdeles svært ung, og jeg tror han kan lykkes stort. Thomas Grøvegård, han ble faktisk ikke tatt ut i den Serbia returoppgjøret, tror jeg. Men jeg har i hvert fall inkludert den i laget. Han har en veldig god karriere foran seg, han også. Det har egentlig de aller fleste her. De har veldig stort potensiale. Men Grøvegård tror virkelig han kan bli svært god. Neste er Sigurd Råsted, spiller da i Sarpsborg til daglig. En av de få bronsjekortene i denne stallen. Jeg har ikke et så alt for bra kort, men altså, han er bronsjespiller, han har mye potensiale. Så vi får satse at det blir i hvert fall oppgradert til sølv innen et par sesonger nå. Jonas Grønner har hatt en sesong til å huske i Brann, for å si det sånn. Han er også kaptein på U21-landslaget. Spiller svært bra. Liksom mange 94-modeller her, det er det som går igjen. Så Grønner, veldig godt innslag i dette laget. Birger Solberg Meling, en av de store høydepunktene innenfor norsk fotball per dags dato. Jeg er veldig fan av Meling. Han kan spille både venstrebekk, han kan spille egentlig bekk generelt, og han kan også spille defensivt eller sentralt på banen i da midten. Det er ikke lenge før han karen her blir utlandsproff, det kan jeg love dere. Han stikker nok veldig snart, i og med at Stabæk akkurat overlevde sesongen her også, så er han nok litt fristet til å stikke til en litt større klubb i utlandet. Så skal ikke se bort ifra at han her stikker til utlandet en gang. Så har vi Anders Tronsen, fikk da et rødt kort i da den Serbia-kampen. Ellers er han jo en solid spiller, altså født i 95, en av de yngre spillerne her, og er 77 overall allerede. Altså, det er solid, så en god spiller, verdt å bemerke seg. Iver Fossum er gullgutten til hele Norge her. Altså, alle vet hvem Iver Fossum er hvis du følger med på fotball. Spilte svært godt i Godse, er litt sånn der Martin Ødegaard-type. Litt mer defensivt liggende, men han er en playmaker, han kan gjøre det aller meste. Og som dere ser, så har han dobbelt fire i både svak fot og finter. Og ikke bare det, han har 72 i tempo. Altså, det her er en klassespiller uten like. Så har vi mannen her da, Martin Ødegaard. Har ikke så alt for gode stats på den her. 3 mål og 1 assist på 4 kamper. Altså, for Mission Martin bruker han, så er jeg mye mer. Men Martin Ødegaard,
Altså, alle vet hvem Martin Ødegaard, spesielt hvis du ser på videoen min nå, for jeg har hatt to sesonger med han som hovedkarakter, liksom. Så Martin Ødegaard, han jo, ja, beriktet for å si det på den måten. For å håpe han får gjennombrudd nå, han skal da spille mot Sevilla. Kanskje han kommer inn på, hvem vet, han har i hvert fall tatt ut i troppen. Så sier han, vær så snill, la oss se litt Martin-magi på ny. Så har vi da Martin Samuelsen, 72 tempo, 75 i dribbling, altså det helt ordentlig. Spiller da i West Ham, han ble kjøpt opp der. Han nå på utlån til Peterborough igjen. Etter et litt mislykket opphold i Blackburn, så vi får håpe at han smeller igjennom nå i januar. Og ja, rett og slett viser oss den gode formen han kan. Også et stort talent, altså det mange som digger han karen her. Født i 97, altså det sier alt, han ett år eldre enn meg. Vet om Berisha, nok en 94-modell, han her spilte godt. Jeg tror det var han som også fikk assisten til Elionossi på den golen mot Serbia. 80 tempo, det ganske bra for en spiss, ass. Han jo en sånn plugg, en sånn liten plugg, minner meg litt om Shaqiri. Og virkelig en irriterende spiss å spille mot hvis du har midtstopper. Til slutt så har vi da Tariq Elionossi, antageligvis mitt favorittkort som kommer fra Norge. Altså, 82 tempo, 78 dribbling, 70 skudd, og han har svært gode stats ellers. Også bare 4-stjerne recruit og 5-stjerne skill moves, altså det solide stats. Som dere ser på mål og kamperspilt, så det svært solid det også. 11 mål, 3 assist, og det bare på 16 kamper. Altså det, han en god spiller, jeg foretrekker han framfor. Hva det Tariq for han igjen? Jeg tror det enten søskenbarn eller et eller annet. Han i hvert fall ikke broren, men jeg tror han søskenbarn. Men dette da laget, vi har Alan Pardew som manager. Rett og slett for respekt for at han fikk sparken fra Crystal Palace. Nei, jeg bare tok den her, altså jeg hadde ikke så mange norske managerer, så det ble han. Men vi skal rett og slett gå inn i en kamp, se hvordan han presterer. Det blir ikke da divisjonsspill, det tør jeg ikke, for det er tredje divisjon, det mange gode lag der. Så vi går rett og slett inn i en enkelt kamp, rett og slett mot en random, og så ser vi oss nedover. Etter en liten stund så finner vi en motstander. Vi har da et litt tilfeldig sammensatt lag. Vi har Bayern på venstre, vi har da BPL resten, og så har vi en svensk midtstopper som bare i midtforsvar og loker. Jeg skjønner ikke hva han driver med. Altså, jeg tror på gutta, kom an. Hvis du våger å quitte nå, så... God første kamp, dritbra. Altså, jeg kunne jo gitt meg litt motstand med det laget der, selv om han hadde en svensk retard i forsvaret. Og forhåpentligvis en ny motstander her. Å, herregud. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal tro. Kanskje han går til å spille mot meg. Han har en inform, han har litt tanke bak det laget her. Men, jeg vet ikke helt hva som er planen hans. Vi får håpe at han blir i hvert fall. Ok, jeg skal prøve å holde minst mulig fokus på Martin. Minst mulig. Ok, Martin, nå skal vi teste deg ut. Åh, mega bra. Dette er første gang jeg bruker Martin. Forhåpentligvis er det en bra gang jeg bruker den. Skal vi se, her har vi Berisha. Skyter fra god distanse. Det der var dritt. Ok, vi har en skiller i Mohamed Elionossi. La oss prøve på noen fikserarer. Åh, veldig bra, veldig bra, veldig bra. Vi går innover i banen. Oi, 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 si snabba. Skal vi se om vi kan drible enda en. Oi, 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 der var du bort. Ah, shit, han går gjennom rått bak. Åh, my man. Kom igjen, ikke drite oss ut nå. Veldig gode blokader her, ja. Veldig bra, Iver Fossum. Iver Fossum kjører på. Vi legger den over til Mohamed Elionossi. Nå går vi rett på kontra her. Rett på kontra. Vi kjører på, går innover i banen, snakkes. Vi vrir den pent over, og der har vi Martin Ødegaard. Martin Ødegaard får med seg ballen. Åh, vi mister den til slutt, ja, det var veldig skuffende. Men vi får tilbake når vi skyter fra god distanse. Åh, der det ikke goal, nei. Jeg merker jeg sliter litt med å få til spill og lignende oss med det laget her. Oi, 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 crash i hverandre. Ja, bra gutta, det er bra, veldig bra. Forsvar nå, da. Her har vi Martin. Martin tar og dribler en, går igjennom. Legger den videre til Mohamed. Mohamed, der bommer du ikke. Åh, det gjør han, vet du. Jeg tar den også på minnes skulder. Jeg må ærlig innrømme at det var veldig dårlig avslutning fra min side. Altså, statsmessig så har jeg han dominert, og det har de ikke det hele tatt. Jeg sverger til alt som hellig. Det der min kamp av Adolf Hitler. Altså, stay calm. Hvis du ikke catcher den, så må du lese litt bøker. Martin Ødegaard, Martin Ødegaard, Martin Ødegaard. Meget god passning ut til Martin Samuelsen. Martin Samuelsen går for langpoppen. Åh, herregud, han tuta han, hva det skal sies. Nei! Hvis det rødt kort. Du svei, dommer, det der på ballen hvis du... Nei! Grønner er ut, veis. Kapteinen selv, hvis han skårer mål også nå, da er det helt krise. Kapteinen selv. Ok, her har vi Birgir Meling. Birgir Meling kjører på han, legger den videre til Ødegaard. Åh, det der veldig godt spill. Det var ikke sånn jeg planla det, men vi kjører på. Iver Fossum, Iver Fossum, Iver Fossum. Går innover i banen. Åh, det der en klassisk goal, Iver! Jeg trodde rett og slett at han dreit meg ut, men det ordna seg. Iver Fossum bare køler den rundt keeperen, graciøs som han og der leder vi 1-0 med en mann mindre. Og Ødegaard går igjennom, der vi igjennom, vi skyter fra god distans. Det god redning, det skal du faktisk ha. Vi har gjort et par bytter, vi har Samuelsen inne på cam, vi har tatt Ødegaard ut for side, så gjør det opp på kanten, og så har vi Sørloth opp som spiss, forhåpentligvis kan det bedre saken. Vær til Sørloth, ikke brenn den, ikke brenn den, sa jeg. Tronsen da, å herregud. Ok, her har vi Martin Samuelsen, Martin Samuelsen kjører på. Å, se på Martin Samuelsen da, han herjer med forsvaret, boom, fra god distanse. Og Sørloth setter den inn, å herregud for en keeper. Han maskin jo, han ser vel og merke ut som en litt hårsår Fellaini, men han drit på i mål, det
skal han faktisk ha. Ok, Martin Samuelsen. Åh, god redning av keeperen igjen. Hvem det her? Nei, herregud, vi på sluttminuten her. Jeg kan ikke drite meg nå. Kom igjen, Grøgaard. Thomas Grøgaard, du majesteten selv i forsvaret til Odd. Vær så vennlig. Se på han, han bare leser spillet. Det null stress. Ok, her har vi Said. Kan vi få til et siste angrep her nå? Det kan vi så absolutt. Gi den videre ut på kanten. Her har vi Mohamed Elunosi. Han køler den inn. Og der det 2-0 punkt P. Han god. Altså, Elunosi, klasseselvspiller. Kanskje min liksom, favorittselvspiller. Her har vi Said. Han har akkurat kommet inn på, som nevnt. Og han bare legger den rolig videre til Elunosi, som gjør resten av jobben. Og der det 2-0. Keeper står på stedet. Og der også kampen over. Det det aller siste som skjer. Og jeg veldig godt fornøyd med kampen. Altså, vi sleit litt i starten, men så kom vi oss inn i kampen. Vi fortsatte å skyte, vi fortsatte å drible, utfordre mer på kantene, og allting mye bedre. Også når byttene skjedde, så ble det mye mer hurtighet fremover, så jeg godt fornøyd med en veldig god kamp. 2-0, og vi konkluderer med at U21-laget, det dugelig også på FIFA. Ibi Fossum får da banens beste, 8,7. Det helt fortjent. Han skåret da det første målet, var veldig involvert i resten av oppbyggingen på de andre angrepene også. Vi har Said, som kom akkurat innpå, 8,3. Det veldig imponerende. Ødegård med nest høyeste på 8,5, også veldig fortjent. Tror muligens han også fikk assisten til da Fossum, så det gir mye mening. Så der har vi det, folkens. Dette U21-laget. Grønne fikk dessverre rødt kort, men det var da ting begynte å flyte. Da skåret de faktisk 2 mål etterpå, noe jeg ser meg godt fornøyd med. Så har du prøvd noen av de norske spillerne her. Hva syns du om de i så fall? Altså, bare forklar meg alt du har å si i kommentarfeltet. Også om jeg skal lage noen nye videoer med Norge-inspirerte lag. Eller så, jeg har vært Randulle, du har vært en legende. Og som alltid, så snakker vi en helt annen gang. Adios.